Velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det bare en liten oppdateringsvideo, og vi har fått en liten greie. Vi kan ikke si hva det er for noe enda. Jeg tenkte å vise dere hva det er for noe. Jeg skal åpne noe ganske snart. Men ja, så det er bare en liten oppdateringsvideo. For det er en del ting jeg må ta opp, og sånne ting. Så, ja. Det er Guinness World Records-boka til Daniel. Så, men jeg skal ta det. Daniel skal ikke være med han. Orker ikke det. Så jeg tar det greiene jeg, for det er jo ikke noe begge trenger å være med på det. Skal se på fotball. Ja, fotballen er viktig for landet, vet du. Det er ikke så viktig for meg, så derfor tar jeg den jobben i dag. Sånn, da åpner vi denne pakka her. Du ser at den er fra Teknikkmagasinet, så ja, vi får se hva det er for noe. Jeg gir ikke å avsløre det enda, hvis vi får prøve å åpne. Sånn. Da fikk vi opp den teipen her. Den er ganske bra pakka inn. For å si det sånn. Så vi må først få opp den teipen her. Da er den snart åpen. Og så gjør vi sånn her. Sånn. Og så... Det var da et mikrofonstativ som var inne i denne her, så det skal vi da ha til mikrofonen vår! Så det blir kult! Så da skal den stå bak i porten. Jeg skal vise dere etterpå. Jeg skal sette opp den senere, og så skal jeg først ta den infoen jeg skulle si. Nå ser dere vi har fått opp det stativet her, så det var ganske så kult. Og så når vi skal filme Svagen, så tar vi den bare litt lenger mer på midten, sånn at vi ikke får med tastaturet og sånne ting. Men vi skal ha sånn popfilter her etter hvert, så det håper jeg blir ganske bra. Nå har vi fått mikrofonen på plass, og vi skal da ta den infoen som vi må nesten snakke med dere om. Og den første tingen er da at vi lurer på om dere leser beskrivelsen, for det står jo en del viktige linker og masse sånne ting der, for det er jo link til nettsida vår, det er link til sosiale medier, som dere kan da trykke på for å følge oss der på sosiale medier. Og så kan dere kjøpe t-skjorter i nettbutikken vår, for det er ikke bare t-skjorter, men det er en del andre ting der også. Så dere burde ta en titt på den nettbutikken, så kan dere kanskje kjøpe noe der. Det er skikkelig kule ting der. Vi skal prøve å få til mye kulere design og sånt etter hvert, men vi har jo bare 1000 abonnenter, så... Vi må få ordnet sånne ting etter hvert og sånt. Vi lurer også på om dere liker den banneren vi har nå, eller om vi skal få ny banner og profilbilde. Vi synes jo det vi har nå er ganske bra, synes jeg i hvert fall. Jeg vet ikke om Daniel synes det, men hvis det er noen som har lyst til å lage en bedre banner til oss, så er det bare å gjøre det med en gang, eller når du har lyst, eller når du har tid. Så ja, det var den første nyheten, eller oppdateringen, eller infoen da. Og så er det en annen ting. Det er jo da om litt sånne stygge kommentarer og sånt. Jeg skjønner egentlig ikke helt vitsen med å gjøre det. Det er egentlig bare teit. Det er egentlig dårlig gjort, fordi vi bruker sinnssykt lang tid og veldig mye penger og alt sånt på det YouTube-greiene her og sånt. Og da hadde det vært veldig kult om vi fikk liksom litt mer feedback og... Litt mer sånne fine ting og sånt, sånn at vi får mer lyst til å gjøre det, men det er litt sånn rart at vi har så lite views når vi har 1000 abonnenter, så jeg håper at alle dere kommer til å se på videoene mer, sånn at vi liksom får litt mer som ser på og litt mer likes og sånt. Det er ikke fordi at vi har lyst på det, men det er fordi vi bruker så mye tid og arbeid og alt sånt i det greiene her. Så da er det veldig hyggelig om dere hadde liksom skrivet mer kommentarer, mer likes og mer views og sånt. Jeg sier ikke at vi må det, men det hadde i hvert fall vært litt kult. Vi har da ikke lenger akvarium inne på rommet her. Det er fordi vi skulle omlumere og
gjøre det litt sånn mer sånn rullestolvennlig og litt mer sånn YouTube-vennlig da, på en måte. Hvis dere skjønner hva jeg mener da, det håper jeg. Jeg tror dere skjønner hva jeg mener, men ja, det var i hvert fall andre eller tredje ting da. Vi har noen ting til. Den andre tingen jeg skal ta opp i denne infovideoen her, det er jo da at det kommer snart settevideo. Det gjør det. Og vi skal snart få mye bedre kamera til vlogging og sånt. Så det gleder jeg meg veldig til. Det kameraet er et Canon Legria Mini X-kamera som kommer opp på skjermen her. Så ja, det kameraet er da det kameraet vi skal kjøpe og lage mye bedre vlogs og sånt, når vi skal lage vlogs og mye sånne ting. Så det gleder jeg meg veldig til. Det håper jeg dere også gjør, for da blir det bedre kvalitet. Det tar opp i 180p, så det er nest beste kvaliteten. Så ja, det er ganske bra kvalitet. Det er det, men ja. Vi har litt lyst på å få liksom 4K, liksom litt bedre oppløsning på liksom disse videoene her, i stedet for 720p. Så har vi litt lyst til å ha 180p eller noe, i hvert fall når vi filmer DAS-nytt og sånne videoer som det her. Og kanskje vi skal ha facecam etter hvert. Vi hadde det før, men vi synes det ble litt mer arbeid i Svagens-videoen og sånt hvis vi skulle ha facecam. Så vi synes det blir bedre videoer uten facecam. Det er i hvert fall min mening og Daniels mening, så vi håper dere skjønner det. Så, men ja, jeg har to ting til jeg skal ta opp i denne infovideoen, og det er at vi har jo over 1000 abonnenter nå. Så, ja, men det kommer da den texturepacken, vi har jo en egen texturepack, og den kommer da på 1500 abonnenter spesial. Det er en del av dere som har spurt om det, når den kommer, eller om vi har. Vi har det, og det var den siste tingen. Den siste tingen vi skal ta opp er da at vi har en ny Skype. Så den Skypen som mange av dere er i nå, eller som vi har, som den gamle vi hadde, den bruker vi ikke lenger, så vi lager en ny Skype. Så nå har vi en annen Skype som vi bruker. Den heter da Daniel Simen, så da kan du søke på Daniel Simen. For det var litt sånn problemer med å finne den andre Skypen. Så derfor laget vi en ny Skype. Så den må dere nesten ta og sjekke ut. Den skal være nede i beskrivelsen. Og ja. Så yes, jeg håper dere likte denne videoen her, så da tror jeg vi ses i morgen, så gjerne del videoen med vennene. Gi den en like, kommenter, har dere abonnert på denne Simen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av det. Så ha det!